Og så vi tilbake på kjøkkenet, og hva starter du med? Blomkål på ren, tror jeg. Ja, til hovedretten. Ok, så nå må vi sjekke lista. Hva skal vi gjøre? Finhakke, ja. Men jeg bare skal dra frem noen sånne syke skills og bare... Ja, gjør det. Nei, man skal ta seg tid. Nei, jeg er så redd for å kutte meg, for jeg har så nye skarpe kniver. Ja, forsiktig. Masse i det tempo her, så kommer vi ut og stå her til i morgen. Nei, dette går så fint så. Sånn. Det er så nesten som jeg tar fingertid på, for jeg blir så stresset når du står her. Nei, det går så fint. Sånn. Ja. Jeg synes det greit nok, jeg. Ja. Er det ikke det? Jo, det er så fint da. Jeg skal også finhakke hvitløk. Enda mer finhakking. Ja. Hvor mange fedd trenger jeg? Ja, si det. Et fedd. Jeg har sett et eller annet ristetriks, men det tror jeg ikke skal prøve meg på nå. Nei. Hvordan er det da? Sånn ristetriks, du legger det i en boks, og så rister du, og så skal det liksom gå av. Er det sant? Ja, men jeg vet ikke om det funker. Nei, jeg dropper det. Du vet jo ikke før du har prøvd. Nei, men herregud, skal jeg stå og riste? Ok, men jeg prøver da. Ja. Oi. Men jeg tror jeg må riste ganske mye. Så mye? Skjedde det noe? Hei! Hey. Se på det her da! Ja. Det funker! Det funker jo! Ja, har du sett? Ikke verst. Det var imponerende, Martin. Mm. Ja, det er helt fantastisk, Alexandra. Veldig bra jobba, og det går jo best hvis det er sånn tørt, tykt skall på hvitløken, så at den faktisk lett etter av. Hvis du er de ferske hvitløkene, så er det helt umulig. Sånn. Da var den kutta. Det var litt store biter, men det går greit. Ja, nettopp. Nå kan vi puste igjen. Ja, pust. Da er det blomkålen. Jeg må forberede meg litt, vet du. Ja, og du er forberedt å ferdekutte? Ja. Det tar sin tid. Ja, nettopp. Men jeg skal ha alt i en kjele, så skal jeg la det koke i 10 minutter. Ja. Ja, fin den. Mm. Der er den. Der var melka, ja. Så står det 1,5. Desiliter. Men jeg har tatt litt mer blomkål. Jaha. Så jeg tar litt mer enn 1,5. Ja, det er sikkert. Jeg flytter den litt, ja. Sikkert ok. Ok. Ja, hva gjelder det å treffe da? Der er vi på 1,5 dl. Bra. Så har jeg tatt opp i 1,5 blomkål til. Ja, nettopp. Men jeg tror 3 dl melk blir litt mye. Ja. Så vi går for 2,5. Det er veldig fint å se at du tilpasser deg og justerer deg når du ser at ja, jeg hadde litt mer blomkål, da må jeg ha litt mer melk. Når du våken hodet, da blir det som regel bra. Og så skal det koke. Da koker vi. Så det jeg kan gjøre mens jeg venter på den da, siden jeg allerede er i gang med å kutte løk, så kan jeg kutte opp løk til den pære- og løksalat. God idé! Sånn, da er vi i gang med kuttinga igjen. Ja, det er vi. Og hvordan skal løken kuttes? Den skal også være i terninger. Ja. Tror jeg. Ja, det skal den sikkert. Tom, tror du Alexandra er flink på kjøkkenet? Ok, beilig. Forsøk å gjette. Åh, nå begynner det å svi. Hun kan det, og så har det vært litt lite praktiserende, for det har vært mye på reisefot. Og så må jeg hente det frem igjen. Ja. Selv om jeg er ung. Ja, skjønner. Der! No more cutting. Ferdig med rødløk. Og hva nå? Stek løken og smør i 1 minutt. Da skal jeg steke løk og smør. Det skal du da. Okay. Smør. Løk. Pære. Jeg tror jeg tok litt mye pære. Ja, ja. Pizza. Åh, det lukter godt! Og svi litt i øya. Løk er ingen spøk. Hjelp. Sukker, ja. Så er det juicen. Det er helt sykt digg. Ja. Alright. Nå snakker vi. Det ser jo skikkelig bra ut da. Ja, det... Så skal jeg smake det med salt og pepper, så er egentlig den løk- og pæresalaten ferdig. Ja, du får ta en smak da. Tenk om det er grusomt. Nei da. Hva gjør jeg da? Smak først, du. Ok. Og hva blir dommen? Litt smakløst. Hva gjør du da? Nei, det likte jeg ikke. Ja, okay, jeg må ta litt mer pepper og salt. Ja, det hjelper sikkert. Hva sier du nå? Bedre? Det var bedre. Ja, godkjent altså? Ja. Den er ferdig. Ja. Løk og pæresalat. Yeah. Done. Veldig bra at du smaker i kompotten, og det er noe som trengs å smake til, for både løken og pære er ganske sødmefulle når det blir varmet opp og blir fres på den måten. Og det er også viktig å få inn et anslag av friskhet, så gjerne noe eddik eller sitron, så at du får litt der sursøte fremtoningen. Da blir den best. Og da er blomkålsuppa ferdigkokt, ja. Så må jeg bytte redskap. Ja. For nå skal jeg gjøre noe gøy. Nå er det blenderen, ja. Det lukter veldig godt, da. Ja, gjør det, gjør det. Sånn. Taran. Skal vi prøve dette greiene her, da? Ja, fyrløs. Oi, oi, oi. Det er spennende.
it's puree! Puree! For dirt! Oi, oi, oi. Du, nå snakker vi. Dette blir bra. Det lukter godt. Ja, det gjør det altså. Er den ferdig? Ja. Mm. Da er den egentlig grei. Ja. Skal jeg vise deg reinstyret? Ja. Ja! Jeg tok og salta og peppret det litt i sted. Mm-hmm. Så jeg tenkte det liksom kunne ligge litt i det da, før jeg steker den til hovedretten. Ja. Men den ser i hvert fall sånn ut. Oh, wow. Helt i orden å krydre kjøttet nå, og med fordel så kunne du også bruna det av bare på høy temperatur, så at du får en stekeskorpe, og så steker det ferdig i ovnen rett før serveringen etterpå, så blir det mindre stress. Og så tilbake på kjøkkenet for å gjøre klar hovedrett. Mm. Det lukter godt, altså. Ja, ah, veldig. Har du laget det før? Aldri. Jeg har ikke stekt kjøtt før. Altså, jeg har stekt kjøtt før. Ja. Men jeg har ikke stekt det, så det ble sånn ordentlig bra. Å, ja, sånn, ja. Nei, ja, blir det ordentlig bra nå, da? Kanskje det går litt for fort? Ja, jeg har stekt den litt for lenge på hver side nå, tror jeg. Å. Så det her blir sikkert gummisålet. Såpass. Ja. Men den ser jo så lite stekt ut. Ja, ja, ja. Jeg tror den er helt rå, altså. Ja, og? Ja, nå begynner du å bli usikker, så begynner du å kritisere deg selv, og det er synd. Men det du burde gjort her sånn, er bare å bruke litt høyere temperatur fra starten av. Og når du da begynner å få en god, fin farge, skru det litt ned og få det siste minuttet eller to i panna, for dette her går veldig fort. Fine, tynne filéer. Det er enkelt å steke i panna. Det er sannhetens time jeg kommer. Ja, vi krysser fingrene. Har du sett? Åh, jeg er så glad nå. Ble det bra? Det ser jo veldig innbydende ut da. Ja, fin, er det ikke det? Kjempefin. Varm i midten. Veldig bra. Mm. Og nå håper jeg Ole Martin er fornøyd. Ja. Enten så er han oppgitt, eller så er han veldig fornøyd. Han er sikkert veldig fornøyd. Nå håper jeg de liker det. Hvordan skal vi gjøre dette på pen måte da? Ja, si det. Litt sånn. Mellom her, kanskje. Ja, hvorfor mellom? Fordi jeg så hun gjorde det på det bildet. Åh, i oppskriften, ja. Oi, veldig mye. Den må jeg ta, for den så helt grusom ut. Ja, da tar du den. Voilà! Voilà! Da er det bare å servere. Ja, det ser ut som det gikk veldig bra også. Kjøttet ser veldig fint ut. Tilbehøret er jo klassisk og ser også veldig velsmakende ut. Og det er pent presentert, så bra jobba. Jeg er spent. Det er jeg også, men jeg har veldig forventninger når jeg fikk forretten. Oi! Vær så god! Nå gidder jeg ikke mer. Nei. Mener du det altså? Til hovedrett serverer Alexandra ytrefilet av rein, blomkålpuré, portvinsaus og pære- og løksalat. Se på den, da. Jeg må bare si det er første gang jeg steker kjøtt. Mm. Nei. Jo. Nei, nå sørger du. Nei, jeg synes det. Du får ikke lov til å si det engang. Jo, men en sånn biff, da. Eller en sånn, et sånt kjøttstykke. Det skal jo behandles ganske med respekt. Mhm. Mm-hmm. Kan ikke si at du ikke har gjort det, for å si sånn? Kan si at du behandler kjøtt med respekt. Det er nesten irriterende. Nei. Jo. Håper det smaker like godt som det ser ut, da. Det gjør det. Hva syntes du om hovedretten, Tom? Dagens innertid. Jaha. Jeg har sjelden fått vilt kjøtt, altså så mørt. Ja. Kunne jo skjært av kjøttet med andre enden av kniven. Såpass, ja. Så bare smelte jeg i munnen. Ja. God saus. Mm. God puré. Ja. Ingenting å trekke på hovedretten. Den var perfekt? Ja. Hovedretten perfekt, ja. Ikke verst. Ikke verst.